Veier vittner om bosetting, og de første veiene kom trolig alt når folk tok til å slå seg ned og rydde hjemme her nord. Det var ikke veier av høy standard, men tråkk, ride eller drifteveier så dukte når en tok seg fram til fots eller på hesteryggen. Det meste av transporten her på Vestlandet gikk sjøveien, men alt i oldtida må her ha vært transport med slede langs tidlige veifar. Veier til å kjøre på fikk vi ikke før ut på 1700-tallet her i fylket. Da var den gamle kongeveien over Jæren etter hvert stelt til, slik at den i alle fall stykkevis var kjørbar. Først i begynnelsen av 1800-tallet ble det bygd nye veier med tanke på hjulredskap. Den første var den vestlandske hovedveien fra Stavanger og sydover Jæren, hvor byggearbeidet tok til i 1789. Utover 1800-tallet øka veibyggingen og veiutbedringen, og mot slutten av 1800-tallet hadde både Rogaland og store deler av landet ellers et godt utbygd veinett for transport med hest og kjerre. Bekke, elve og sund var vanskelige hinder når veinettet skulle knyttes sammen. Behovet for brua har derfor fulgt veihistorien fra første stund. Det eldste sikre minnet vi har til brua i vårt fylke er eiksteinen fra Sokndal. En runestein fra mellom år 1000 og 1050 etter Kristus. Runeinnskriften sier at Sakse gjorde denne brua for å oppnå Guds godvilje for sin mors sjel Turid. Arkeologene mener dette tyder på at her har stått en bru i vår vanlige forstand. Kan hende i trebru av et eller annet slag. Tradisjonen vil ha det til at Jallabru i Rennesøy var enda eldre. Dette var en steinhellebru som ble reven i 1898, og som en mener skal være bygd alt i Harald Hårfagres tid. Likevel, på de første veiene fanns det neppe brua i det hele. En måtte være elva. På plasser med mye trafikk la en ut gangsteiner, sånn som her på Prestveien over Figgjoelva. Folk kunne dermed ta seg torskudd over elva, men hesten måtte fortsatt være eller sumja. De første egentlige bruene var trolig de såkalte mastebruene av tre. De bestod enkelt av at 2-3 stokker ble lagt i jamsides over elva. Over bredere elvefar måtte en del av bruet i flere spenn, og en fikk såkalte mastebruer på pæle også. Denne typen bruer hadde vi mange av, både på Jæren og i Ryfylke helt fram mot siste århundreskiftet. Enda finnes det 3 eksempler igjen i Rogaland, og Lågåbrua i Suldal er den største av disse. Stein ble også nyttet til brubygging helt fra først av. De la i helle eller flere over bekken. Senere ble det steinhellebrua med flere spenn. Et svært fint eksempel på slike tidlige steinhellebrua finner vi i Tærland Kloppjegersund. Denne brua er hele 60 meter lang og har 21 åpninger eller huldike. Brua er bygd tidlig på 1800-tallet. Den brutypen som kom til å dominere i brubyggingen ut gjennom 1800-tallet når veiutbyggingen tok til for fullt, var likevel steinkvelvbruene. Brutypen er kjent fra den tid den første kjøreveien her i landet ble bygd fra Sølvgruen i Kongsberg omkring 1624. Men byggemåten er kjent fra både kirkebygg og større profane bygg langt tidligere. Bruene ble utformet på ulikt vis. De eldste har sirkelformet kvelv og er bygd av naturstein uten nevneverdig tilhogging.
Dette er Litlo Klopp i Eigersund, som er den eldste kveldbrua i Rogaland. Den er trolig bygd en gang sent på 1700-tallet. På Brekke på Karmøy finner vi denne kvelvtypen med gotisk form, noe som er særdeles uvanlig. En kjenner bare ett tilfelle til med denne kvelvformen her i landet. Kan hende har brobyggerne hentet ideen ifra gotiske vindusformer i kirkebygg. Senere utviklet en konstruksjoner, og vi finner mer dristige former som her i Ragebru i Gjesdal. Bygd i år 1900. Her er nyttet fint tilhogd stein lagt i mørtel. Også kveldbruene kunne deles i flere spenn, og vi finner fine eksempler på dette i Hestvabru i Eigersund fra 1851 og Skjevelandbru på grenser mellom Klepp og Sandnes, som er bygd i 1852-53. Skjevelandbru er hele 100 meter lang og har 4 kveld og 6 huldike, og den har vært under ordinær trafikk helt frem til i dag. De gamle bruene har tjent de veifarene godt, men elde og manglende vedlikehold har ført til at mange er vekke eller i dårlig stand. Bruene ble for veike og smale for biltrafikken som kom i begynnelsen av vårt århundre, og trebruene ble tidligere erstattet av mer moderne bruer i stål og betong. Steinkveldbruene holdt bære, men de fleste av disse er også tukne ut av bruk i løpet av de siste 30-40 årene. I mange år var en lite opptogen av å ta vare på disse kulturminnene, men ut gjennom 1980-året vokste interessen, og i dag er det utarbeidet en verneplan for verning av omlag 40 gamle tre- og steinbruer. Vi er ute i seneste laget, men med god vilje kan en enda redde noen fine eksempler, og rekonstruere andre slik at bruhistorier også kan vises frem for etterslekter. Verneplanen forutsetter at vi skal ta vare på 43 bruer. Arbeidet med å restaurere flere av disse er alt kommet i gang, i et samarbeid mellom Statens Vegvesen og de berørte kommunene, med faglig veiledning fra Norsk Veimuseum og Riksantikvaren. Ny bru i Ulladalen var tatt av flom, og bare noen rester sto igjen på ene siden når restaureringsarbeidet tok til. Bruen er nå fornyet, og arbeidet er utført sånn at både materialbruk og konstruksjon viser den gamle mastebrua, som så ut og ble bygd en gang kanskje 150-200 år siden. Her er nyttet trenagler og trekiler, i stedet for spiker og bolter, og vi finner byggetekniske detaljer som ikke lenger er i bruk. Også Vaulebru i Hå har fått sitt opprinnelige utseende tilbake. Den hadde blitt utvidet med betong i overbygningen og blitt utstyrt med stålrekkverk. Nå er betongen vekke, og de gamle fine støpejernstolpene er tilbake. Restaureringsarbeid er tidkrevende, og en må ha folk som har både kunnskap og interesse for sånt arbeid om vi skal lykkes. Noen glimt fra restaureringsarbeidet på Terland Klopp viser dette. Her er veivesene sine folk i gang med å kile ut dekkhelle til steinhellebrua. Om vi tar i bruk noen moderne utstyr og maskiner, må gamle måten tas i bruk når steinene skal kiles til.
må være store dimensjoner på dekkhjelmen om de skal tåle påkjenningen av trafikken. Og de skal i tillegg legges godt på plass over brukar og pilarer. Over hellene nytter en grov grus for å gjøre veibanen god å kjøre på. Til sist må stabbesteinene på plass for å trygge ferdselen. Rogaland har jo en veldig fin samling med gamle bruer, som det i grunnen ikke finnes maken til andre plasser i landet. Det finnes mange fine bruer overalt. I alle fall i Sør-Norge, men noe også i Nord-Norge. Men det er forskjell på bruene. Det er som en helt annen type bruer som er bygd her i Rogaland, på, særlig på første halvdelen og midten av 1800-tallet. Disse steinkveldbruene med flere spenn som går igjen mange steder her. Og så har den jo selvsagt denne brua som vi står på, Tærland-Klopp, som er helt spesiell. Den er jo helt enestående i landssammenheng også. Det er vel den største vi har av det slaget. Og det er veldig fint at den har blitt satt så skikkelig i stand som det har blitt gjort nå. De gamle bruene er gode eksempel på hvordan natur og byggverk kan spille sammen og gi varige og verdifulle kulturminner. Vårt kulturlandskap og våre kulturprodukter i sitt naturlige miljø er en omfattende, men lite brukt historisk kilde. En kilde som kan gi oss kunnskap og innsikt langt dypere enn før. Våre gamle veibruer er slike kulturprodukter. Det er derfor vesentlig at vi øker forståelsen for verdiene og øker engasjementet når vi er varig vern av både bruet og miljøet omkring. La oss ikke forfedrene glemme under alt som er venner og snu. Det ga oss en arv til å gjemme, han er større enn mange vil tro.